Oi. Nå har jeg zoomet han inn. Men jeg kan ikke følge med på den og se han samtidig. Ja, du skal jo bare kikke i kamera. Jeg må det. Se. Oi, der snudde han. Nei, hva er det du holder på nå? Å! Faen, du må ikke tulle sånne jævla at de slår de sammen. Vet du hva jeg så på PC? Jeg så en mann som tok salto med paraglider. Å, ikke forsvinn nå da. Her var lys! Ja, lys bakpå. Hvorfor er det nå? Da kommer litt lavere. Herregud. Se lyset! Åh, det knaker! Ekkelt, altså! Nei! Fader, hva du gjør? Kan han gjøre sånn, da? Hæ? Det stoppet! Faken. Nei, så kommer han. Herregud, er du gæren? Hei! Faken! Hvorfor gjorde du det? Herregud, det er skummelt, da! Slå du beina, nu? Slå du beina? Hvorfor lander han her? Naboen. Hvorfor lander han her? Jeg stoppet!